Det er vanskeligere å være mediemotstander i dag enn det var før i tiden. I hva skal vi si, tidlig mediemotstand, hvis du var skeptisk til populær litteratur eller kino eller noe sånt, så ville du kanskje jobbe for politisk regulering eller sensur. Hvis du var mot TV, så kunne du bare skru av TV rett og slett, og gå ut og gjøre andre ting. Men hvis du er imot Facebook, og allerede er på Facebook, så kan det være ganske krevende å for eksempel ta en ukes media detox, som det heter, eller en ukes pause. Og det kan være interessant å se hvordan folk som prøver å ta seg en mediepause, sliter for eksempel med å komme ut av sosiale medier, fordi de for eksempel må notere kontaktadressene og kontakttelefonnumre til alle som er der, og alle de er venner med, for å kunne ta kontakt med dem når de ikke er på Facebook. Og vi ser også at hvis folk er mediemotstandere, så må de kanskje bruke Facebook til å kunngjøre at de tar seg en mediepause. Så dermed må du gjøre ganske mye arbeid på sosiale medier for å ta en pause fra sosiale medier.